President, denne diskusjonen er en fortsettelse av det som har foregått i hele året, ikke minst i media, etter at forventningene og kravene til årets jordbruksoppgjør ble skrudd opp av de rødgrønne partilandsmøtene. Og så blir skuffelsen desto større fra bøndene når man ender som sedvanlig på halvparten, og så får man denne debatten i etterhånd. Skal det tas ut i priser? Skal det tas ut over budsjettstøtte? Alle skylder på hverandre, og Lundteigen skylder på statsministerens kontor. Dette mener jeg, president, at skader næringens omdømme, og det er det som er spørsmålet mitt. Ser statsråden det, at en svært viktig næring, landbruksnæringen i Norge, får skadet sitt omdømme ved disse diskusjonene, og tenker statsråden i retning av å se på endringer i den måten jordbruksoppgjøret er innrettet på, han er jo en av partene i dette, for å gjøre dette på en måte som bedrer næringens omdømme? Statsråd Lars Peder Brekk. Ja, president, det er et interessant spørsmål som representanten Flåtten stiller, om det skader næringens omdømme, om det bør gjøres noe med jordbruksavtaleinstituttet, sånn som jeg forstår spørsmålet. Jeg mener at vi må beholde jordbruksavtaleinstituttet. Det gir mulighet for påvirkning fra næringsorganisasjonenes side, og det gir samtidig at de må ta ansvar for overproduksjon, for å si det enkelt. Så jordbruksavtalesystemet er viktig og må forsvares. At de får denne type diskusjoner, synes jeg er ganske logisk i et samfunn der det er åpenhet og vi ønsker en politisk diskusjon. At kravet er betydelig høyere enn tilbudet, og at resultatet blir noe imellom, det er også logisk. Jeg mener at resultatet av jordbruksavtalen dette året er godt for norsk landbruk. Det gir inntektsmuligheter utover det som andre grupper har prosentvis. Det gir en kronevis lik utvikling som andre grupper når det regnes sånn. Og utgangspunktet for det er jo at en starter på et meget lavt nivå. Men å gjøre noe med systemet mener jeg er uriktig.